I dag skal jeg la Minecraft bestemme hva slags politiske parti jeg skal stemme på. Du hørte riktig, fordi jeg som alle andre har sett på debatter, har tatt valgomater, men jeg klarer fortsatt ikke å bestemme meg for hvem jeg skal stemme på. Men i dag skal jeg finne ut av det, og dette er hvordan. For hver eneste verden i Minecraft er definert av en helt spesiell kode, også kalt seed, som bestemmer alt som har med den verden å gjøre. Fra hvordan den ser ut, til hva slags loot man kan få, hva slags strukturer som spåner, og så videre. Disse seedsene er som regel en lang rekke med tall, men man kan også skrive inn bokstaver. Og jeg er jo vant til å prøve å runde tilfeldige seeds i Minecraft så fort som mulig, så om jeg navngir seedsene etter politiske partier, en etter en, kan jeg spille seeden og finne ut hvilken av dem som gir meg den beste tida. Og den seeden som ender opp med å gi meg den beste tida, vinner rett og slett min stemme med valget 2023. Ok, enkelt og greit. La oss komme i gang. Første side ut er partiet Rødt. Det ser ubehagelig ut fra et speedrunner-perspektiv. Jeg ser gjerne allerede. Ok, vet du hva? Vi skal gruvedrift. Er Rødt for gruvedrift? Klokka ser du oppe i høyre hjørne. Den kan gi deg oversikt. Det er altså det raskeste speedrunnet her som vinner. For hver eneste seed så er egentlig noe av det viktigste å skaffe meg 7 jern fra starten av. Fordi da er det nok til å crafte en bøtte, flinten steel og en jernpickaxe. Jeg fant lava. Ok, vi skal offisielt til Nether. Har vi en bastion? Se på det tallet her. Vel, har vi et fortress i hvert fall? Nei, det er Nether som kommer til å være make or break i denne utfordringen her. Hvis jeg ser en blå spike, så vet jeg at det er riktig retning. Åh, det er denne retningen. Ok, så 20 chunks denne veien. By the way, hvis jeg dør i noen av challengene her, da er jeg ferdig liksom. Da kommer vi ikke til å replaye det. Da var det ikke meant to be. By the way, apropos det, det er mye gull her da, så det kan jo hende at jeg bare kan være heldig med noen trades. I gjennomsnitt så trengs det 20 trades for å få en perle. Og da får man som regel mer enn én perle, men en perle trade. Hvor er det fortresset her? Det er ingenting her. Jeg ser grisa. Dere to, the chosen ones. Come on, boys. Skal dere få lov til å kose dere enda mer nede i det hullet her? Perler! Gutta! De koser seg! Jeg tror jeg ser masse perler! Gutta krutt! 6 obsidian også. Hvis jeg bare klarer å få 4 obsidian til, så kan jeg lage en ny portal. Det hadde vært så lettvint. Triks. Triks. Vel, ok, jeg tror jeg beveger på meg, og så får vi heller ta med oss det gullet vi finner på veien. Det går også an å finne obsidian i fortresset, så det er ikke helt umulig. Fortress! Jeg ser spawneren til og med. Her også er det egentlig en god idé å ta ned render distance, for da spawner det ofte mer. Hei, venner. Det er 2 spawnere! Rett ved siden av hverandre! Dette er en speedrunners drøm. Dette er ikke en speedrunners drøm! Nei! Dette er alt annet enn en speedrunners drøm! Sorry, ass. Rødt. Ferdig. Det går ikke. Det blir ikke rocker i år. Sorry. Sosialistisk Venstreparti, også kalt SV. Let's go. Vel, første øyekast så skriker det ikke godside denne heller, men... Hei, Gisse. Ser du, har det hyggelig? Gisse. Hva? Gisse! Gisse, hva er det som skjer? Jeg tar mammaen til Gisse i stedet. Bro. Jo, mammaen til Gisse! Hvor skal du? Du må dø! Sorry, Gisse. Ok, ikke bli lei deg, kom an. Never dig straight down i Minecraft, sa de. Vel, jeg sa never be a pingle in Minecraft. Jeg mener, det går bra! Ok, jeg er ikke en pingle. Hva tar du meg for? Okidoki, det er another tid. Let's go. SV seed, please ha en bastion. Ja da, denne veien. Halla gjengen. Ser dere det gullet? Bare kos dere med det. Kos dere med dette gullet. Okidoki, dette går jo som smurt. Jeg burde aldri si sånne ting. Har jeg mange perler? Ja da, jeg har mange perler. Så jeg kan bare kaste perler i hytt og pine. Terrenget er kjempebra også. Dette er en bra side, egentlig. Vis meg fortresset. Jeg ser det. Hvorfor er det så mange fiender her? Øksa mi er ferdig. Ok, vet du hva? Trekk meg tilbake. Dette er litt sketchy. 1200 blokker unna. Det er heldigvis ikke like mye i Nether. Så vi bruker selvfølgelig Nether for å komme oss til strongholdet. Hvis mine kalkulasjoner er riktige, så burde vi være i... Ja, dette var litt flaut. Kommer snart tilbake. Det var jo basically på helt riktig sted, var det ikke det? Det var én chunk unna. Cringe. Ok, vi er inne i strongholdet. Spike her borte, så jeg tror at strongholdet, eller portalrommet, er et sted denne veien. Her nede. Ja da. Vi er inne! Let's go! Ok, drage. Da er det meg mot deg. Har jeg pil?
Ja, pil, men ikke bue. Ok, samme det. Kom igjen, Drage. Dette kan bli under en halvtime for Sosialistisk Venstreparti. Drage, slutt å være cringe. Ok. Nei, kommer rett over. Det går bra, det går bra. Det går fint. For SV! Let's go! Ok. Vi klarte det. 26 minutter og 1 sekund. Ok, let's go SV. Hvem kan slå SV? Ok, Arbeiderpartiet. Let's go. Et av de største partiene. Har de den beste siden? Vi er i en skog. Wow. Johoho! Ser dere det også? Hva er det her for slags side? Jonas har definitivt vært ute og juksa i forkant her. Dette er jo en dritbra side. Så er vi inne i nettur på under 4 minutter. Ok, dette er bra pace. Ok, vi har den beste igjen. Den er litt langt unna. Men den er den veien. Det er trygt. Helt trygt. Ok. Dette kommer til å gå fint. Dette kommer til å gå helt fint. Jeg har aldri vært uroet for dette. Dette kommer til å gå helt fint. Aldri vært i tvil. Skal vi krive? Jeg var litt nervøs. Obsidian. Viktig. Ikke mer gull, men hvis jeg bare får perler. Jeg ser perler! Allerede 8 perler. Legender. Og har ikke engang sjekket resten. Yes! Ja da! 15 perler. Det er ikke kjempemasse, men det er bedre enn ingenting. Basically, jeg leter jo etter en spawner på det kakediagrammet. Vel, jeg fant spawneren. Den var ikke i fortresset, for å si det sånn. Den var i en treasure bastion. Hurra. Ok, kompis. For en legende! Takk skal du ha for ditt bidrag. Hilsen Arbeiderpartiet. Du får en rose. Smash like hvis du har troa. Jeg har troa. 8! Det er nok. Få meg vekk herfra. Jeg tror jeg ser det. Jeg ser det under bakken. Men ser vi portalrommet? Jeg ser portalrommet. Takk skal du ha. Veldig hyggelig. Stas at du eksisterer. Hei folkens, jeg skal egentlig bare inn til dragen en tur. Ok, da var vi her, draget. Ingen grunn til å somle. Vent, har jeg det helt tatt nok ting til å drepe dragen? Det har jeg ikke tenkt på, mitt oppi alt. Ja da. Ja da. Ok, let's go. Drage, du må ned fortelling. 1, 2, 3, 4. Trenger mer enn det! 4 senger. Ok. Arbeiderpartiet. Litt vanskelig side. Men vi fullførte på 32-16. Ikke nok til å få min stemme. Men fortsatt et ganske bra run. On to the next one. Neste ut, Senterpartiet. La oss se om de har noe bra for oss. Dette bør jo være sånn bondelandskap med mye mat, griser, frodig, natur. Vi er i nørken. Jeg ser en landsby. Og på veien har vi et lavabasseng. Nå ser det mitt ganske mye bedre ut. Drømmen min nå er å finne en veldig, veldig sjelden ting, men det er noen av de husene her som kan ha en bøtte. Det var ikke bøtte her. RIP. Men det er enda et bøttehus her. Kom an, bøtte i dette huset. Nei, ingen bøtte! Kom an, gi meg sånn vete. Det er akkurat nok. Det er akkurat nok. Ok, da må vi gjøre sånn. Sånn. Tønne. Det vil gi mening snart. Kom til tønna. Ja da! Torskebøtte. 210 IQ. Og så waste jeg all maten min for smaragda, og så var det smaragda der! Sorry, fisken. La oss ikke snakke om det. Ikke ring dyrevernorganisasjonen Noah, please. La meg være i fred. Fisken døde for en god sak, ok? Vi skal til Nether. Dette er krise. Dette er faktisk krise. Jeg ser ikke på det som kjempeusannsynlig at vi kommer til å dø her. Steg 1. Ut av denne biomen her. Det er det offisielt det verste. Triks. Triks! Ok, videre. Neste triks. Miljøpartiet De Grønne. Ok, kommer de til å vinne min stemme? Det ser grønt ut i hvert fall, men ser det bra ut? Nei, det gjør egentlig ikke det. Ikke noen biler her i hvert fall. Det er en bra ting. Hvis vi skal slå Sosialistisk Venstreparti, så er vi nødt til å spille litt risky. Da må vi grave ned noen ganger. Wow. Vi fant en sånn. Ok, la oss dra til Nether. Dette er en respektabel tid. Hvis vi bare har en bastion, så smiler livet. Gud, bedre. Ikke det her igjen. Ok, men vi har en bastion. Eller ble jeg lurt? Jeg ble lurt. Jeg ser bastionen. Vet du hva? Dette er egentlig ganske bra.
Husk, Isak, alle grisene kommer til å bli sinte på deg. Da må du være rask og smart og flink og alt mulig. Og kjekk og tøff og hot. Men det er jeg jo. Ah, ok, let's go. Skelett! Nei! Nei, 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 nei! Ok, improvisert, improvisert rute. Improvisert rute. Dette har aldri blitt gjort før i Minecraft sin historie, men jeg gjør det. Bro, jeg kunne ikke hoppe over der. Så mange kister og ingen hobby. That's it, jeg må tilbake og finne grisen. Ok, nå må de ha gitt meg en greie. Ja da. Det skal holde hardt, det er fortsatt håp. I tilfelle det er rett i lava. Du kødde! Jeg er så dum! Det var så nærme! Nei vel, jeg likte ikke miljøet uansett. Ok, neste! Ok, Kristelig Folkeparti. Kjære Gud, please velsign denne siden. Dette må jo. Jeg mener, jeg kaller det allerede. Dette må jo være vinnersiden. Det ser litt gudsforlatt ut. No pun intended. Nei da! Det er Nazaret! Tror jeg. Eller Betlehem, eller noe sånt. Jeg vet ikke. Jeg har ikke lest Bibelen. Men hvor er alle landsbyboerne? Der har vi en! Ja da! Han ga meg bra ting! Halleluja! Jeg mener, hvis Gud er med meg... Kommer jeg ikke til å dø her? Vel, jeg kan jo skjønne hvorfor kanskje ikke Gud vil at jeg skal komme til helvete. Men jeg mener, litt lava hadde gjort susen akkurat nå. Wow, der har Gud til og med fjernet lavaen. Jeg ser lava! Hurra! Ok. Er det lov til å be om en bastion? Til høyre makter, please. Prøver du å fortelle meg at jeg verken har en bastion, bro? Dæmonene skyter meg! Dette er passende til KrF da. Ok, vent da. Jeg er på ett hjerte, bro! Alle dæmonene! Ok, det er litt for mye kjipe folk her. Yo! Gud! Det er en lærepenge da. Aldri, aldri dra til helvete. Men KrF, blir ikke noe stemme på dere? Dårlig gjort. Ja, neste. Ok, Venstre. De ligger ganske langt til høyre på det partipolitiske kartet. Men de heter likevel Venstre. Jeg har aldri skjønt meg på det, men vet du hva? Dette kan vi jobbe med. Der er landsbyen. Hva i all verden? Så spørs det om jeg klarer å finne det lavabassenget. Ja, nå kjenner jeg meg igjen. Det skal være... der er det. Perfekt. Det er ingenting i veien med min retning, sant? Ok, nedertid. Vi er litt trege, men alt er fint hvis vi bare har... en bastion. vi har en bastion. Den veien. Jeg ser bastion der borte. Tror det er stables igjen. Bare ikke bli skammet, altså. Terrenget er jo egentlig ikke så verst. Bare at jeg ikke sier det, og så... dør jeg med en gang. Jeg må gå! Nei! Vent! Hallo? Kødder du? Yo, det er noen der ute som ikke liker Venstre, am I right? Jeg er sjokkert! Jeg får ikke spilt engang! Den gassen stemmer definitivt SV. I nest siste parti, Høyre, et av de største partiene, kan de sørge for økonomisk vekst i Minecraft. Det her ser tørt ut. Erna, er du ansvarlig for det her? Kjopp, kjopp. Spreng en av dem. Tre diamanter! I en kiste! Det er min lykkedag. 6! No way. Ok, omsider inn i Nether. På basically 10 minutter. Men, jeg har diamond pickaxe. Har vi en bastion? Ja da! Ok, jeg skal ned der, og dette kommer til å gå så bra. Det kommer til å gå så fint. Det gikk ikke fint. Perler. Yeah. Ok, vet du hva? Vi har ikke mer enn 10 av veien. Jeg må bare stikke. Mye rikdom. Ingen skatter og avgifter. Litt Blaze Rod-skatt ser ut som henger igjen. Kom an, vær så snill. Putt meg i strongholdet. Yes! For en gang skyld er jeg ikke stor noob. Jo, hvorfor er det så mange barn her? Og barn med spade? Siden når ble det lov? Hvor er portalrommet? Det bare eksisterer ikke. Live POV fra SV sin valgvake. Det er god stemning der nå. Nei, det er et av de kjipeste strongholdene jeg har sett. Vi skal uansett prøve... Og ta dragen.
Ok! Hey! Jo! Det var ganske skøft. Jeg traff en Enderman! Din tulling! Din duste Mikkel! Det var ikke greit. Ok. Vi fullførte. Enderman er pissed. Det er Erna også, fordi hun får ikke min stemme. La oss se om FRP kan slå rekorden. Ok, det eneste som står mellom meg og stemme SV er Fremskrittspartiet. Og la oss se. Er dette hav? Det er hav. FRP, de vet. Ok, jeg ser en portal. Det hjelper meg ikke så fryktelig mye. Det er nice hvis det er en kiste her da. Fem obsidian. What? Det er super nice. Jeg har aldri opplevd å få fem obsidian i en sånn kiste. Og da er vel portalen klar? Å ja da. Vi skal til Nether. Jeg er litt fanget. Men at... Ja, vi har en bastion. Husk, det er en mulighet for at vi spawner i nærheten av strongholdet. Og spesielt når det er på sjøen. Oh my god, skal dette faktisk skje? Det er 5% sjanse for at det er 262 blokker unna. 2000 blokker! Kødder du med meg? Åh, det tror jeg betyr starten på slutten for FRP. Alle SV-fans, dere kan puste letta ut. Gjett hvem som glemte å mine obsidian? Vel, det hadde nok sannsynligvis ikke slått noen verdensrekorder uansett. Men for moro skyld så kan vi jo se om jeg faktisk hadde truffet strongholdet, om vi hadde hatt sjans. Og ja da, jeg hadde truffet strongholdet, men hadde det vært mulig å fullføre i det hele tatt? Det må være to øyer her. Nope. Ingenting på FRP. Vel, det betyr altså at jeg til slutt er nødt til å stemme på Sosialistisk Venstreparti. Og jeg er egentlig enig med dem. Jeg vet ikke helt. Det kunne vært verre. Så er vel sånn ok fornøyd med det. La oss gå og stemme. Klart for å stemme. Let's go. Bruk stemmeretten. Da, hva vi gjør? Det var vel... Nei, ok. Det er dust. Wow. Okay. Takk, Mark.